Grorud tar raspark. Der kampen i gang. Så beklager vi denne strømmasten som står rett ved banen her. Det ikke de beste filmforholdene her på rådbanen. Det får vi bare leve med. Sutkan heder fram mot Tavakoli. Skogsru heder den ut. Manin. Morsom poeng i den kampen jo alle Grorud-spillerne som har gått til Scheid. Nå er Manin, Mesut Khan, Kevin Mankovic. Kevin Mankovic, Stian Pettersen og Mats Andersen er ikke i troppen i dag. De er litt småskadet alle sammen. Og sykdom inn i feltet. Inn til Fiskvik. Dagens Scheid-keeper. Snapper den enkelt. Spennende å se i dag konstellasjonen Tavakoli Mesut Khan på topp for Scheid. Sammen med Mustafa Hassan. Fra Grorus målvakt. Har dessverre ikke oppstillingen til Grorud i dag. Den går helt inn til Fiskvik. Tavakoli foran støtte den videre. Nei, mister. Manin. Helt inn til Scheidskeeper Emil Fiskvik. Sami høyt opp mot Mesut Khan. Yusuf på kanten. Nå får lagt inn da. Kommer seg fri. Får lagt ballen inn i feltet, men ble for lett for Grorus keeper. Vi er på Årvoll-banen, og Årvoll som spiller her vanligvis. I fjerde divisjon, de tok seg til første runde i cupen for første gang på 9 år. Og var jo veldig glad for det. Og de skal møte ingen ringere enn Vålerenga her på denne banen. Onsdag 18. april. Så det blir en stor dag for Årvoll. Liten smell der. Grorud
6 minutter ut I kampen det fortsatt 0-0. Men det Grorud kommer. Passerer Andresen. Andresen vinner tilbake ballet. Fint driv. Prøvde å finne Hassan, men Grorud får blokkert. Bryter alle sammen fint. Grorud forsøk. Grorud innkast. Skogsrud opp mot Sukan. Grorud overtar igjen. Mye stillingskrig på midtbanen. Ingen store sjanser ennå. Preben Mankovic igjen igjen der, broren til Kevin som har gått til Scheid. De får altså ikke spille mot hverandre I dag, siden Kevin ikke I troppen. Jeg synes han litt småirritert der, for Følte at han ble hindret her. Så de har opprettet en helt ny avdeling. Ja, hovedsakelig alt rettet til Lamine. Så da må jeg inn I en turnus. Så det eneste jeg klarte, eller det tenkte jeg så kanskje også før jeg visste hva turnus inne var. Så jeg kallte det for Lamine. Ja, man har godt tenkt det. For den jo sikkert. Ja. Da kan jeg kommentere I arbeidstiden. Eller, dere rett til å jobbe. Jeg kommer til å jobbe, men jeg vet ikke hvor mange helger jeg kommer til å jobbe. Jeg må jobbe. Da ser det ut som Johannes Nunes har kommet inn på banen. For Hassan Yusuf. Nei, der Hassan Yusuf. Nei, Nunes har selvfølgelig kommet inn for David Tavakoli. Det klarte ikke kommentator å få med seg. Mesut Khan, Hassan og Nunes på topp, altså. Kampens første frispark I farlig posisjon for Grorud. Og det Preben Mankovic. Nei, det det ikke. Inn I feltet. Kampens første store sjanse. Her kunne fort Grorud tatt ledelsen. Bra mulighet. Headingen går til siden for Scheids. En av Scheids to nye kipper I år. Emil Fiskvik fra Skedsmo.
Alle sammen inn til Fiskevik. Passerer 10 elmøter og 0-0 her på Årvoll fortsatt. Nunez prøver å finne Kahn. Får Andresen tilsnakk. Kontroll på. Så en skjeinspiller blir liggende nede der. Her det Mesut Kahn igjen. Fikk en skikkelig smell med Søtkan. Blir hjulpet opp av dommeren og fikk seg en real smell der, rister på hodet. Han opp igjen. Ikke noe bytte. Dommeren velger å droppe ballen. Opp mot Hassan. Skudda. Og de skårer. Grorud setter inn 1-0. Etter kvarteret. Og går opp I ledelsen her på Årvollbanen. Da får vi se hva det bor I Skjærlaget I år. Om de klarer å komme tilbake I kampen. Går I angrep med en gang. Skuddet fra Hassan går til siden. Skjær svarer umiddelbart og kunne fort ha utlignet Groruds ledelse med en gang der.
Lige så. Lykke til I sesongen. Fra Skogsrud. Ja. Det skal være frispark til Nunez, ja da. Bra posisjon. Hjørnet 16 meter. Og det Nunez selv som tar frisparket. Her kommer det. Keeper bokser. Og skuddet går utenfor. Skjei dipper seg litt etter baklengsmålet. To brukbare muligheter nå etter skåringen. Skipper. Taper Andresen og duellen der. Skogsrud vinner. Mesut Khan. Mister ballen. Og Grorud får frisparket. Khan forbanna. Han ble skikkelig forbanna på den avgjørelsen. Får tilsnakk. Spiller mot gamle lagkammerater altså. Mesut Khan. Og det blir en handshake. Slapp av gutter, dette bare en treningskamp, sier dommeren antageligvis. Til Kim, men jeg, unnskyld. Taper Nunez den hodeduellen. Det vel ikke luftstyrken som Nunez største forse. Bojang, høyt I banen nå. Får innkast. Nei, Grorud får innkastet. Kommer til en del tilskuere her på Vårholdbanen. Og på Snøfonna. Minner litt om tilstanden på Nordråsen før vi fikk tribunet der. Grorud slår langt, men der var det ingen Grorud-spillere. Og Skeid overtar igjen. Fortsatt 1-0 til Grorud. Etter skåringen til 15 minutter. Mister alle Sami. Farlig
litt stopperspill av å jobbe det samme opp mot Åsand, men upresist fra seg igjen. Grorud vinner ballen. Opp mot Nunez. Kunne jogga rundt? Kom Grorud. Bojang må gi en corner der. Over alle. Skjøyde overtar. Bojang fosser fra. Han krosser mot Mesut Khan, som ikke får det helt kontroll på den. Får et innkast. Hassan inn I feltet. Kommer han til skudd. Skogsrud lemper inn igjen. Andresen, hva gjør han? Pepper litt med ballen. Inn I feltet. Ut I Skogsrud. Skjøn trykker på nå. Nå må vi begynne på nytt. Khan blir stoppet. Scheid har etablert seg nå I Groruds halvdel. Men den blir for enkel. Skogsrud vinner det meste I lufta. Grorud kommer tilbake. Og det offside på Khan. Svagt av Grorud der, og så kommer Manin. Blir kontant stoppet av Grorud-spilleren. Og der går Hassan I bakken, men dommeren
stopperspill igjen. Fikk seg en smell. Mustafa Hassan. Da det frispark til Nunez. Mange frispark nå. Som innsatsen på topp med begge lag. Kroro har hittil nå vært mest effektive. Tatt ledelsen. Scheide har hatt sine muligheter. Nunez inn og inn i feltet. Forbi alle. Og utspill fremover. Over Andresen. Bojang faller. Får et frispark. Skjønne må bygge opp på nytt. Dårlig passning av Sami. Ble hindret også. Han inn. Får ikke frispark, Yusuf. Og der det heller ikke noe frispark til Romaren. Bojang. Andresen opp mot Hassan. Nei, Scheid får ikke spillet til å sitte helt i dag. Jesus Khan. Prøver å finne Nunez. Lykkes ikke. Skogsrud over til en offensiv Bojang. Tar fint ned den. Inn med ballen. Over alle. Og det utspilt. Passerer 30 minutter og 1-0 til Grorud. Ikke Årvoll, men Grorud. Her på Årvollbanen. Spiller som har fått en smell. Andresen. Fram mot Khan, men Grorud-spilleren våken og får slått en tilkast. Bra tendens der fra Scheid. Bojang. Andresen. Nytt innkast.
Er det broen? Han har blitt samme rolle. Skål, men han har sønn også, som spiller. Manin, tidligere Grorud-spilleren. Scheid prøver seg fra venstre ved Nunez. Lik som Scheid har fått satt spillet bedre nå. Kommer på stadig vi sitter I Grorud 16 meter. Nok et Scheid-innkast. Bojang høyt. Høyre bekken Bojang, høyt I banen. Scheid igjen på venstre I Nunez. Det der de skal bygge det opp fra. Skogsrud mot Nunez. Grorud ligger kompakt. Over til Yusuf. Nå spiller tilbake, får ikke lagt inn. Kommer det lange over til Andresen, heldes utover. Andresen får tilbake ballen. Skyter, men avklares. Og Grorud får avklart. Hatt mye ball I siste minuten av Scheid. Jager en utligning. Mann inn. Kommer skuddet. Bra til Nesser igjen. Og Grorud får slått unna. Og det et bytte på gang for Grorud. Og 16 går ut og... En ukjent form undertegnet kommer inn. Andresen mister. Og der blåses det. Og det blir et kort også. Tente skikkelig til I den duellen. Tom Skogsrud som fikk det kortet, vet jeg så. 3. Novakovic tok frisparket. Bojang presser veldig og gi et innkast til Grorud. Grorudkast. Ti minutter til pause. 1-0 til Grorud fortsatt. Etter skåringen henter et kvarter. Scheid har absolutt dypet seg I siste, og der kommer innlegget. Fiskevik fanger den lett. Og dommeren gir et gult kort til to av spillerne som antageligvis krangler ut på her. Skal det vise seg fram litt. Thank you.
ut fra Scheids keeper Fiskvik. Langt opp. Den går I snøfånda til Scheids innkast denne gangen. Raskt. Mesut Khan får en skikkelig smell I ansiktet. Har vært nede nå flere ganger, Khan. Tidligere Grorud-spilleren. Håper det gikk bra med han, som raskt oppe, men holder seg til ansiktet. Dytter litt der på Grorud-spiller nummer 27. Håper det ikke noen plom mellom disse gamle... Medspillerne I Grorud. Der får Khan et kort. Nå begynner det å surne til ut på her. Beklager vi disse dårlige forholdene for filming med stolper rett foran kamera. Jeg knører med. Utspill fra Grorud-keeperen. Sami vinner den. Khan vinner den. Får vi håpe ikke dette her utarter til å bli en stygg affære. Scheid liker ikke å ligge under for, holdt på å si, lillebror Grorud. Mann inn. Ex-Grorud han også, som nevnt. Opp mot en offensiv skogsel som I offside. Kaptein for dagen. Tom Skogsrud. Kim Skogsrud, unnskyld. Ikke alltid like lett å se forskjell på disse. Tvillingbrødrene. Nydelig vending, og Andresen må gi et frispark. Førti minutter, fortsatt 1-0 til Grorud. Dårlig nedtak, men beholder ballen, Grorud. Bra av Skogsrud, men Grorud overtar igjen. Til innkast for Grorud på høyrekanten. Diskusjon her mellom dommeren og kapteinene. Ber vel om at spillerne roer seg litt ned, antageligvis. Det bare en treningskamp dette her. Ingenting står på spill, annet enn æren.
Der shakes the hands, så vi kan fortsette. Da går det inn til corner. Da det nok å ha denne feilet til at han har kommet. Så kan Grorud klare å legge 82-0 da, før pause. Gjør det enda vanskeligere for seg i denne siste treningskampen. Kort corner. Og der endrer dommeren til skjærkast. Svagt av Manin. To meters passning rett utover sidelinja, og Grorud får et innkast. Og den går over dørlinja, og Fiskevik kan spille ut for seg. Det vi nærmer oss pause. Bojang med en svak passning. Kommer Grorud. Samme må klarere til innkast. Grorud som presser nå de siste minuttene her. Og det er Grorud-kast. Spiller seg fint ut. Holder ballen i laget. Alle sammen. Inn i feltet, og den går over. Nesten til Khan, og de får et hjørnespark seg. Siste som skjer i første gang dette, muligens. Johannes Nunez går ut for å ta corneren. Her kommer corneren. Heading ut. Da er det vel like før dommeren blåser av. Se på sin klokke. Får en siste mulighet nå med frispark. Vi ser da om de lemper den inn, eller om de... Ja, Mankovic lemper den i feltet. Over alle. Og ut fra skeiskeeper.
Mannen inn opp mot Kahn. Vi får trangt for Kahn. Skogsrud tilbake til Fiskvik. Grorud som vinner duellene her. Stusses inn I feltet. Og Fiskvik fisker opp den. Enkelt. Nå må det være spilt over 45 minutter. Og der får Nunes takke ballen. Og et frispark til Kahn rett utenfor 16. Skal Scheid få en utligning helt på tampen. Meget god posisjon. Cirka 18 meter, 18-19 meter. Og det Kahn som skal ta det, det ikke det? Ja, det det. Rett I muren, prøver igjen. Og der blåser dommeren for pause. Og stillingen I 0 til Grorud. Vi tar en kort pause her og kommer tilbake I andre omgang. Og der vi ikke I gang. Der vi I gang. Så vi håper at dette her utvikler seg til en... Scheid gyper seg med en gang. Jonathan, kan du be dem flytte deg litt bak, eller? Vi tre der. Smeller I stolpene. Kaster Skogsrud rett til Grorud-spiller. Yusuf. Da holder ballen. Prøver Grorud et skudd mot... blanding av skudd og passning mot mål. Spennende å se når han skjer klar å heve seg fra første omgangen. De hadde sine muligheter, men Grorud har vært... effektiv og leder 1-0 og får skutt. Og Fiskvik leder. Nei, det ikke. Det Adrian Møller som har kommet inn. Unnskyld. Scheid har gjort et keeperbytte. Fint ned og reddet Adrian Møller. Og det corner fra venstre. Det vel Preben Vankovic som tar den. Grorud absolutt farlig. Over på venstre. Kjempenær. Corner. Store sjanser for Grorud rett I åpningen av andre gang. Thank you.
overalt og alle. Og Manin kontrollerer den over sidelinja og får kaste. Gir det til Bojang. Frispark Scheid, midt på banen. Bojang. Tom Skogsrud. Og der Kani offside. Yusuf, fint fram til Nunez. Alt for det var prøv på skudd Nunez. Så at keeper stod langt ute. Han har blitt en fin scoring det. Fått selvtillit I år Johannes Nunez. Johannes Andres Nunez Godoy, som hans fulle navn. Hadde en fin avslutning på fjorårssesongen. Skåret flere mål helt på slutten. Kommer Grorud. Mankovic. Inn I feltet. Og der det 2-0. Nei. En kjempe stor sjanse for Grorud til å øke til 2-0. Der var Scheid heldige. Ut fra Adrian Møller. Scheids, en av Scheids to nye keepere. Kommer Grorud. Ja, fin passning. Åpner opp Scheids-forsvaret, men... Scheid bryter. Dårlig passning mot Kahn. Litt Hawaii-fotball her på Orvoll-banen nå. Grorud spiller I den andre divisjonsavdelingen. En fin målestokk for Scheid I dag. Scheid som tappte 2-1 for Kjelsås I påsken. Så får vi se da når alvoret starter 14. april, også mot Kjelsås på gressen. Det blir nok en kamp med mye nerve og tenning og innsats om det som Manin til Alessami. Til Bojang. Scheid fint fram. Opp på høyre kanten. Sutkan får lagt inn. Det går over alle innkast. Bra spill av seg der helt fram til innlegget. Og da det skjedd noe inne I feltet. Som har mistet kontaktlinsen sin. Ser sånn ut. Det
Ja, snart I gang igjen her. Med innkastet til Grorud. Han blir tatt hardt og får et frispark. Tom Skogsrud. Som spiller venstre bekk I dag. Kim midtstopper. Hvis jeg sa noe annet tidligere I kampen. Og det Johannes Nunes som tar dødballene. Langt inn, og keeper hanger. Helt inn til Adrian Møller. Yusuf, langt over til Khan. Bra passning. Kommer Khan. Skjøyt får hun noe ut av dette. Det dårlig passning han kan, og det et hjørnespark. Corneren også. Scheid har begge stopperen oppe. Kommer den. Hva skjer her da? Skudd over fra Skogsrud. Stor mulighet for Scheid til å utligne. Den gikk en meter over krysset til Groruds keeper. Har en følelse at denne kampen ikke ender 1-0. Nei, det har vært farlig frem på nå. Det har også Grorud for så vidt, men dette kan jo bikke begge veier. Her kommer Grorud. Skyter. Får ikke helt klem på skuddet, og det går like til side for Scheids keeper, Adrian Møller. Jeg stusser opp mot helt på grensa til at keeper måtte ha klarert. Bra, og Andresen bryter. Presis nå. Går til Kim Skogsrud. Gjør overtar. Får gå der, går inn I feltet, skyter. Og Møller fanger. Stor mulighet igjen for Grorud. Det absolutt ikke helt patent I forsvaret I dag. Grorud slipper alt for lett igjennom. Opp mot Khan, men unnskyld Hassan. Mesut Khan I midten. Nunes på venstre. Tre angriperne til Scheid I andre gang. Tavakoli måtte gi seg ganske tidlig I første gang, så han ikke helt I kampform, skjønner vi da. Prøv å bryste videre der, Grorud, men Scheid overtar.
Nunez kommer krosseren. Stoppes og Ayoub. Svak passning av Ayoub. Markovic. Også spilt på Scheid for noen år siden. Ut fra Møller. Frispark Rorud. Kampen har roet seg litt ned etter en litt amper første omgang. Ballen smeller I treverket, eller I metallet. Dårlig klarering av Møller. Og der står det 2-0. Scheid får ikke klarert, og Rorud øker til 2-0. Svagt, svagt forsvarsspill av Scheid. Og Grorud går opp I 2-0. Dette holder ikke Scheid. Kahn blir klippet ned og får frispark igjen. Kahn som var I gresset flere ganger I første omgang også. Fått mye juling I denne kampen. Blir tatt hardt bakfra der. ...2-0 til Grorud her altså. Og der redder keeper. Stor sjanse til Scheid, og Kahn. Kan man bruke flosklen en dårlig generalprøve gir en god premiere når det gjelder Scheid her. Det heter altså Kjelsås på Grefsen I første seriekamp. Heddes utover. Bomber på ballen. Kjelsås, Grorud-spilleren. Langt opp mot Hassan Eddie Blåsard. Og det noen bytter på Scheid. Inn kommer Sande Flåte og Deni Hasinagic og Jonas Bergersen og David Higsen. Ser vi her.
Skal dette gi en liten vitamininsprøytning til Skeid-laget. Vi får se. Ut fra Groruds keeper. Fra Hiksen, innkast Grorud. Altså Nagic opp mot Kahn. Flåte måker den inn til Groruds keeper. Til Grorud, står det her i denne treningskampen. Heading inn fra Bergersen til Møller. Full kontroll der. Kim til Tom, tilbake til Kim Skogsrud. Bergersen fint opp mot Flåte, som ikke får kontroll. Mesut Kahn, Yusuf, Hiksen, nå da Hiksen, skyter, skyter, men keeper redder enkelt. Bra tendenser der for seg. Ikke helt dreis på det skuddet David Hiksen. Da det et bytte på gang. Det Grorud som tar et spillbytte. Langball opp mot Nunez. Skeid lå også under 2-0 på Grefsen I forrige kamp mot Kjelsås. Klarte da å redusere med en skikkelig kanon fra mannen vi så her, Denia Sanagic. Helt opp I krysset. Hiksen blir tatt. Så vi får en reprise fra Sanagic I dag, tror jeg. Litt som tyder på det, selv om Scheid har hatt sine sjanser.
vel vært mest effektive. Det Núñez som tradisjonen tror kommer bort for å ta dødballen. Skal vi få en stor sjanse nå da? Inn I feltet. Ja, nesten tåspissen til Ayoub Alessami der. Alessami som skåret I seriedebyen I fjor borte mot Nybergsund Trysil. Headet inn 1-0. Skeid vant 1-0 borte. Fikk en kjempestart med tre seire på rad, var det vel. Først 1-0, så 2-0, så 3-0. Skal det bli det samme I år, så må Skeid lage opp mange hakk før møtet med Kjelsås. Jeg regner med at Tom Nordli har og får håpe at Scheids trener har noen nes I ærmet før serieåpningen. Vi skal ta en prat med Nordli etter kampen. Vi hører hva han har å si til tingenes tilstand. Flotte. Dårlig touch. Kommer Grorud. Mankovic, lang ball opp, og det offside. Så Nagic, en hard passning tilbake til Møller, som tar den fint ned. Ikke noe tabber nå. Adrian Møller som hadde en stygg tabbe mot Kjelsås som ga dem 2-0-ledelsen. Det var langt utenfor 16-meteren og skulle klarere og Kjelsås spilleren trillet ballen I tomt mål. Der gjør Scheid et nytt bytte vel ut. Går Mesut Khan og inn kommer Dren Janemai. Som skåret et nydelig mål mot Stabæks reserver tidligere vinter. Inn til Møller. Hva skjer der da? Hiksen følger Kjelsås, nei Grorud spiller seg fint ut Bra gjort av Skogsrud Kim Ut fra Møller mot Núñez, blir dytt I ryggen Burde hatt frispark Dommer lar det gå Bra der av Grorud. Dommeren blåser fordel Scheid. Yusuf kommer seg videre, men blir hektet. Altså Nogic. Bakpassning av Skogsrud. Og en stygg ettersleng fra Skogsrud. Hva gjør dommeren?
gult kort på Skogsrud, og det vil si rødt kort på Kim Skogsrud, som har gult fra før. Ja, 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 ja. Kim Skogsrud blir sendt av banen på Årvoll. Det har vært en relativt rolig I andre gang, så det ikke noen grunn til at dette skal utarte. Håper ikke dette her setter fyr på resten av kampen da. Kommer skuddet. Ikke noe frispark. Hiksen. Fin flipp med ballen, Hiksen. Spiller ballen. Tilbake. Kommer ikke mye ut av den forskjellingen. Skjær prøver igjen. Over til Ademai, som blir nok en gang avblåst for offside. Skjær altså. Mange avblåsninger, offside-avblåsninger I denne kampen her. Dreni går I sin første offside-felle. Håper han klarer å lure den siste del av matchen I dag. Kvarter igjen av kampen, cirka. Yusuf Bergersen holder denne spill så vidt det forserer langs høyrekanten Bergersen nå da mister der hadde Bergersen noe på gang og Yusuf bryter skal han komme til skudda ut til Hiksten inn I feltet Yusuf får ikke skutt sparker I Grorud-spilleren og de får fordra ballen sin dommeren prøver Novakovic prøver en klinisk passning frem til spissen der Tom Skogsrud ja, tar den på direkten Ademai Truffet der, gått I vinkeren, så hadde det vært en vanvittig perle. Men det var vel også kanskje Ablos Frofset også. Da har Matar Ka kommet inn som midtstopper. Sammen med Ayub Adesami. Flotte. Hasan Agic. Dårlig passning. Prøvde å finne Hiksen. Grorud overtar. Yeah.
Flotte prøver å spille mot Tixen, men blir for dårlig. Grorud kjemper til seg ballen. Skal det komme til skudd igjen og få 3-0? Oi, oi, veldig nær igjen. 3-0, men Scheidt får blokkert. Der kommer de seg alt for lett gjennom nok en gang. Grorud holder faktisk på å øke til 3-0 her på Årevollbanen. Hei! Scheidt altså nå med 10 mann etter Kim Skogsruds utvisning. Mankovic. Skuddet. Og det litt, det hjørnespark. Dette har ikke vært Scheidts kamp. Inn I feltet. Heddes ut. Prøver seg fra høyre kanten. Finner hverandre. Bra spill av Grorud, men kommer seg ikke til og mer enn et innkast. Og det Scheidt som får innkastet. Og Tom Skogsrud, kaptein I dag, skal kaste til Hiksen. Tarka, befriende klarering. Trine Ademai kjemper til seg ballen. Blir litt alene, får frispark. Dommeren ser hans situasjon og gir... Ademai et frispark. Og Nunes tar frisparket som vanlig. Inn I feltet, heddes utover til corner, og det corner for Scheidt. Ja, jeg så det faktisk en gang når jeg var I middag, men det var I Spania. Må snart begynne å sette ballen I mål Scheidt nå, hvis det skal bli noe resultat her. Og det Skogsrud, kapteinen, som tar corneren fra høyre. Jeg visste ikke om det var en lukk av den, at det var en lukk av den som kom inn.
Den kommer der. Svak corner. Alle sammen I Hasanagic, helt tilbake til Møller. Klatrer på Bergersen. Burde ha hatt frispark, Bergersen. Ikke sant, det ligner helt ærlig, så jeg ser nå. Hasanagic. Dårlig adresse, og Grorud. Og du hadde Mai. Hisse på grøtten, blir avblåst. Skyter I ren frustrasjon. Får ikke noe kort for det. Dommeren brukte opp kortene sine I dag. Rødt kort altså på Kim Skogsrud. Scheid har 10 mann. På banen mot Grorud Selve. Skutt. Fint av flotte. Nei, det hadde meg. Unnskyld. Bergersen. Over til flotte. Får med seg Higgsen på høyre venstre. Oss sluttminuttene I denne treningskampen. 2-0 leder Grorud. Her på Årvoll. Bergersen blir tatt. Skal vel ha frispark? Nei, var ikke det. Grorud får innkast. Kontrollerer denne kampen nå. Kast Scheid. Yes, får ikke kranglet til seg ballen. Grorud prøver seg, flåte. Frem til Higgsen. Nå da, Scheid. Nå da. Ja, godt skudd, og keeper der. Bra forsøk fra Scheid. Det corner, og Higgsen var fint frem på. Men nok en gang klarte ikke Scheid å putte ballen I mål, altså. Har absolutt hatt sine sjanser. Nunez på corneren. Det dyttes voldsomt. Den går over alt og alle og ut svagt hjørnespark fra Johannes Nunez. Thank you.
Grorud bygger opp på venstrekanten. Da ser det ut å bli en litt dårlig avslutning på vinterens treningskamper. Et tap både for Kjelsås og Grorud. Kommer Grorud igjen. Skyter, men Møller oppe og plukker det ned fra krysset. Fint der av Adrian Møller. Nagic, Vegersen. Hiksen jager! Nesten for David Hiksen. Kast for Scheid. Kommer der. Nei, dette ser ut å ebbe ut med Grorud seier I dag. Bare minutter igjen nå. Og Scheid ser ut å gå målløse av Årvoldbanen. Vi får ta en prat med Tom Nordli etterpå, som nevnt. Den går nok ikke direkte, så den får dere se I opptak senere I Helga. Ingen av lagene villige til å gjøre noe som helst her nå, ser det ut som. Ja, da bare lyst til å gå I dusjen. Ring meg da går jeg tre. Kan like gjerne dommeren blåse av. Ademai skyter. Prøvde et skudd, men symptomatisk for seg I dag så gikk den over mål. Skal de få et mål til da? Så vi gir oss her I dag. Inn til Møller.
Og der blåser dommeren av, og Grorud har vunnet treningskampen på Årvoll 2-0 over Skeid. Vi takker.